Kartei, start. Vi I gang med 65-5. Nummer 2, Jesmy Kjappén, Hai Kartei, godt I gang. Nummer 5, nummer 4, Marabou med en 5, Sørlein, også godt I gang. Men det 2, Jesmy til det, tar nærmest seg nummer 1, Hai Kartei, utenfor den 4, Marabou med en 3, innvendig 5, Sørlein, deretter en ny gigant super som I ferd med å få han utvendig. Gjennom første svingen med nummer 2, Jesmy, som bak seg en Hai Kartei, 4, Marabou med nærmest. I sporene henger... Nummer 8, Ferry, som det bakkes med, fortsetter direkte tall I Natic Face på vei frem. Stor Jesper med lengte 4, Marabou med 1 på vei frem, tall I Natic Face, første 5 etter 16-5. Med Stor Jesper får en trykk av 4, Marabou med 1, retter en Hai Kartei utenfor den 9 gigant super. Det bakkes igjen med tall I Natic Face, I tredje utvendig har vi nummer 11, Dream Vabine. Fjerde utvendig, tre standing ovation, og ned igjen bak den metall United Face I ledryggen. En Hai Kartei bak den 5-0 line, bak den 6-stjerne stenskår. Alle bakker stått til ferie. To Jesper, fire Marabou med en der fremme. Tusen gått etter 16-2. Drøy rundt igjen av 65-5 dagen, så blir en med favoritten frem. Stor Jesper, som utenfor seg fire Marabou med en. Han utvendig folkest må merke 9 gigant super I ledryggen av I nummer 1 Hai Kartei. Tredje innvendig 5-0 line, fjerde innvendig 6-stjerne stenskår, femte innvendig på 8 ferie. I han utvendig 9 gigant super som så angriper. Deretter også nummer 11 Dream Vabene. Tor Jesper med 4 Marabou med en 9 gigant super I bredden på den siste langsiden. Bak til scenen Hai Kartei. Deretter 5-0 line litt gjør nummer 11 Dream Vabene. To Jesper fortsatt, fire Marabou med en litt lengre ut, så har vi 9 gigant super, der etter en Hai Kartei. Vi har 500 meter igjen til mål. 500 meter etter 15-5, da galopperer 9 gigant super. To Jesper I føringen av bak seg en Hai Kartei, utenom den fire Marabou med en på gang, tre standing ovation, der etter også I sporene nummer 12 Natic Face. Ut mot oppløpet, Tor Jesmy nærmer seg litt, gjør nummer 1 Hai Kartei med 4 Marabou med en, deretter 3 standing ovation som galopperer, 8 ferie galopperer. Tor Jesmy fortsatt fremme, så kommer denne hopet med nummer 1 Hai Kartei. Tor Jesmy, en Hai Kartei, en Hai Kartei opp på siden av nummer 2 Jesmy. Tor Jesmy, en Hai Kartei, en Hai Kartei har fått et grep. Opp igjen, helt umulig, en Hai Kartei foran Tor Jesmy, tredje enten 6 stjernestenskår eller 4 Marabou med.